Hallo og velkommen til en flunken ny vlogger. Yay! Jeg satt her på gulvet og tenkte jeg bare skulle ha en liten snakk med dere. Ikke noe alvorlig, for så vidt. Bare fortelle litt hva som har skjedd i det siste, hva jeg tenker på. Hva jeg tenker på nå, i hele tatt. Jeg vet ikke helt. Så først og fremst så kan jeg jo fortelle hvorfor det ikke har vært så mange videoer ute i det siste. Jeg føler jeg må gjøre det hver gang jeg lager en video nå. Men jeg har fått noe som heter tennisalbua. Og det vil si at det er noe sene i albuen min som rett og slett ikke funker helt. Som igjen gjør at jeg ikke kan bruke data så veldig mye. Jeg kan ikke bruke tastatur og mus så mye, fordi at det er de type bevegelsene som har gjort at jeg har fått det her, så jeg må trene meg opp. Jeg har noen bøyeøvelser og sånn her jeg gjør. Jeg må også begynne med styrketrening for liksom skuldre og nakke og rygg og sånn her. Noe som for så vidt er greit uansett. Men det har vært ganske kjedelig, kan jeg vel si. Jeg har ikke kunnet game så veldig mye. Eneste jeg har vært inne på Lagunen-serveren og snakket litt med folk og sånn her innimellom. Kan jeg ikke skrive. Det er jo veldig kjedelig. Jeg driver og jobber med en bok, og så kan jeg ikke skrive liksom. Det er kjipt. Så det har vært kjedelig, rett og slett. Jeg har ikke kunnet gjort så veldig mye til det jeg vanligvis gjør, og har vært litt tullet. Men nå har jeg funnet litt alternative ting jeg kan gjøre, og funnet ut litt sånn hva jeg kan gjøre uten å få vondt. Så det er jo greit å lese mye bøker, høre på lydbøker, og legge puslespill, har begynt å se på serier, litt sånn der type ting. Jeg ser litt på YouTube, ikke så alt for mye egentlig, bare sånn der visse kanaler jeg liker veldig godt, og prøve å liksom holde meg selv aktiv, gå tur, kose med kattene, gjøre husarbeid, sånne der type ting. Så gæren blir jeg ikke, men i begynnelsen så føltes det litt sånn. Nå har jeg hatt det her i snart 3 måneder, tror jeg. Og jeg vet ikke, jeg tror at det begynner å bli likere. Men det kan jo også være liksom bare akkurat i denne lille perioden, så er det likere, liksom. Så vi får se. Jeg har snakket med folk som har hatt det her, og de ble ikke kvitt det før et år. Jeg har snakket med folk som aldri ble kvitte, jeg har snakket med folk som hadde gikk over etter hvert, liksom. Så jeg vet ikke så veldig mye om hvor lenge det her kommer til å være. Men vi får gjøre det beste ut av det. Det er ikke noe annet man kan gjøre. Ja. Og ja, jeg er klar over at øyenbrynene mine er... La meg tre den her litt sånn. Jeg vurderte faktisk å bare sette sånn her hele videoen. Så videoer kommer litt sporadisk da, fremover. Jeg har noen ideer til noen videoer som ikke er så mye jobb. Fordi at jeg kan ikke game så veldig lang tid om gangen. Så jeg må finne spill som jeg kan spille i 15 minutter. Og få noe interessant og godt innhold ut av det. Og så må jeg også ha noe som ikke krever så veldig mye redigering. For jeg kan jo ikke sette så mye på data, så vi får se. Jeg har fundert litt på det her, og jeg har noen ideer. Ellers, hva har jeg gjort det siste? Jo da, jeg har tatt koronatest. Ikke fått resultatet med den jo, men jeg er rimelig sikker på at den er negativ. Så det er ikke noe å være bekymret for. Jeg er bare litt tørr i halsen, rett og slett. Jeg hadde litt hodepine og litt sånn der. Snakket med fastlegen og bare, ja, nei, du må teste. Så jeg var og testet meg her på mandagen, som var veldig gøy. Vi kjørte i, vet ikke, halvtime, 40 minutter til plassen der de tester folk i mitt område da. Jeg bor jo litt ute i Gok. Og så satt vi i kø i bilen, og så sakte men sikkert så kjørte bilen inn i en liten garasje, og så sto den der et par minutter, og så rygget vi ut igjen, og så for, og så var det neste sin tur da. Så når det var min tur, så var det bare å, hallo, til hun dama som sto der, som sto i fullt verneutstyr og alt.
Så gav hun meg et ark med informasjon på og forklarte meg hvordan testen skulle bli tatt og sånn der. Og jeg hadde lest på nett, så jeg visste sånn halvveis hvordan jeg skulle tas. Det var ganske ubehagelig. Det var en test som var liksom ned i halsen, og den var ikke så ille. Det var liksom bare ikke noe problem. Men den testen som var oppe i nasen, den var fryktelig. Det var ikke ondt, men det liksom svei på en måte jeg ikke helt visste at jeg kunne svi så langt opp i nasen. Så det kom litt tårer og sånn der, men det var ikke ondt liksom. Det var bare... På nett så står det at det var ubehag. Men jeg vil si at det svir. Så hun dama, hun sa noe sånn at ja, nei, jeg vet at det er ekkelt. Jeg føler meg veldig slem når jeg gir folk dere testene her. Og jeg bare, ja, det skjønner jeg godt. Altså at hun føler det sånn. Men altså, hun gjør jo en bra ting da. Så... Jeg tror hun skjønte at jeg ikke mente at hun var slem. Og jeg takket og alt sånt der før vi for. Så ja, en litt trivelig dame faktisk. Hun var god på jobben sin, var hun. Så det var jo et lite eventyr. Men som sagt, jeg er rimelig sikker på at det ikke er korona. Men jeg jobber i matbutikk. Det er mye folk som er innom butikken i løpet av uka. Så... Jeg vil være på den sikre siden, rett og slett, og bare teste meg. Så jeg gikk enda opp med å smitte noen. Det er liksom det. Men det har vært kjedelig å være hjem. Nå har jeg vært, ja, vært hjem i 5 dager. Ikke vært på jobb, ikke gjort noen ting, ikke vært på butikken og handlet inn en gang. Det er litt kjedelig. Så er det dårlig vær, så det er ikke så fristende å gå ut. Jeg hadde et håp om at jeg skulle få gjøre en del hagearbeid mens jeg var hjemme de her dagene her. For jeg er som sagt ikke så veldig syk. Jeg er bare litt hæs, jeg vet ikke. Men så ble det storm i stedet, så jeg har vært hjemme, vært inn, kjeder meg. Men, sånn er nå det. Så det blir godt når resultatet kommer tilbake, og jeg kan... Mest sannsynlig fær tilbake på jobb. Det gleder jeg meg til. Ellers så tenkte jeg bare at jeg skulle fortelle at i kveld så skal jeg være gjest på en podcast. Det er Nordre Media sin podcast. Og vi begynner klokka 18:00 i kveld. Jeg har link under videoen her. Så dere kan forhåpentligvis være med og se på. Jeg synes det er koselig med sånne podcaster og livestreaming og sånn. Og... Som sagt, jeg ikke kan game så veldig mye, så er det liksom bare, jeg spurte han Jota om, hei, kan jeg få være med på en sånn podcast igjen? For jeg har vært der 2 ganger før da. Så det tror jeg blir artig. Så jeg håper dere blir med og ser på det. Og var aktiv i chatten og sånn, så vi kan ha noen å snakke til, tenkte jeg å si. Snakk med, kanskje mer sånn. Ja. Jeg tror det bare var det. Jeg har planer for kanalen, men vi får se. Det blir å gå litt treigere enn vanlig. Den der kattefrieri-videoen, den siste videoen er redigert, og da brukte jeg 4 dager på å redigere den. Vanligvis en sånn der video har tatt meg en halvtime eller en sånn. Så det viser jo litt hvor treig ting går, for jeg må ta så mye pause. Jeg kan ikke ha handa så mye på datamusa, for med en gang jeg legger handa på datamusa, så kjenner jeg at det ikke er godt liksom. Så litt frustrerende, med andre ord. Men ja, det blir mye lesing gjort i alle fall. Så dere får takk for at dere så på, og så håper jeg dere dukker opp på podcasten i kveld. Og...